Ja, lad bara køra fra her i kvöld. Jeg har jo ikke bedre å gjøre enn å bare sette meg vid Guds året til leier kvöld, og jeg har sittet og rattet 20 suger. Og så har vi akkurat litt kjent her som skriver nye for noen døven siden til bare lige boja. Altså, når jeg kommer til det, jeg visste ikke til at man er opptidgen. Det er noe som jeg ofte har hukset om, jeg har tås om det fyrrøysene, til tvoiborene hår og mår. Hår og mår. Det er således vi synd og spilling og frafall at det gonger fram etter. Det etter seg langt fram etter. Det kan være riktig atter av en Guds vetjing. Guds ande vil utheltur til vetjing at hun nekvira frelst. Til dem som hender i Ridevik. Og nå er det 20. Det forteller meg at alle ble frelst i bygden utan 2 personer. Altså, det var bare alt frelst. Og det var fullstendig brott. Og bygdene var mest av det i en øld. Simpelthen. Og det var så nekken bygdene før. Men, ja, og frafallet til gonger, da det kommer, så gonger det er for alltid 8 sti langer. Jeg ofte tås om det før, at i først noen tar skjermvarpet kom, det kom til førjar i 78, jeg minns det vel. Jeg minns vel til jeg så mitt første skjermvarp. Jeg var smadranker. Det var ikke vidt med kjøtt. Vidt 8 omkant skjermvarp. Pappa vil kjæva skjermvarp. Tog det var avgodligt. Avgodligt, og det er det. Det er avgodligt. Ta var det dollars og Dallas, og det var hår, autoskaper, her var 20-30 folk, og det var kort bare øyne mild, og det var litt så at alt vi sang vi ætlum. Så råte og korrupt var det. Men så ble alt så trått av tog, det var til å se seg så på oppregner om det, og i 2015-20 år, og så måtte jeg fære vojar, så fære vojar i utukvært, sodomi. Men for jeg lese det kunne skriftstå at han var om et her hvordan tar du sagt hår, så sagt du mår. Og i neste setning, neste år, eller sagt du mår, så sagt du hår. Det er jo akkurat som så tatt og nær. Og jeg husker om det nå en dagen at fostertøka. Jeg husker om hår og mår, altså hvordan lengt hår og silløyse nå kom i landet. Ja, hver mår? Fostertøkka. Sørst du, her før til kom samstundes som hår. Når kom fostertøkka til førje, jeg var ikke, tror ikke noe fjersen, aller helst av fjersen er det kom mormor fram, og så i forsen nøysene. Det vil si, til kom samtidig. Og til som du sørst, og i London, til dømes New York, New York er ikke et land, men i byen om New York, her som det er øyelig siløse, og her som det har haft gay pride skruvganger i 40 år av gøttene, her som det er blivet mer og mer aksepteret. Her fer fostertøkan enn langer. Du kan få fostertøka holdt inn til point og en baden er født, og da snakker enda om at du kan drepa baden første året, eller første tøyene. Sørst du, at det er mår. Mår. Hår og mår. Lujtjast. Er det tøtt. Og til et år som jeg har lyst, som ofte jeg har bort meg i, det er om Ahaulo og Ahaulibo, og i Ezekiel 16, Herrans munner sier, Ezekiel 16, 38. Og jeg vil døme til en så kvinner som slutter tjonaband, hva er det? Det er hår. Og uthedla blau, være dømt der.
kvinnor som slutar tjonaband och uthälla blå. Så också uthälla blå, det är så vanligt att koner drepa sina män. Nej, det här dröp på sina böten. Det har läst om nekvasten i skriftene at de offrar sina böten til Baal. De skott ikke om det nøyfødda badne. De visste ikke hvor papen var. Og her var han ikke papi å forsirtja. Ty han hadde ikke knytt seg til nekra mann. Hun levde som han var en leis, håra og galla og frella. Og ta i til veksur så var det bare total spittling i en landet. Og kvinnor som slutar tjonaband og uthella blå, hvordan gjør det til? Jo, tar drepa ta avfødda badne, eller ta nøyfødda badne. Det er det blivet til. Ja, men det hører man om langt i Hollande. At det snakker om det som heter eutanasi, til deshjelp. Det var hvis det var gammalt, nei, det løser ikke at han her livande, han var ikke rettelig tilsyn, vi gjør bare en sprøyte. Og så videre. Og spittlingen skal bare komme ned lengt, så skal man ikke om det gamle mer. Kanskje ikke akkurat her ikke okkun enn, vi synes at det ikke er rettelig fyrir okkun, men kjemur godløs inn som en flau ordljane og skålar inn i alt, så enda det her. Ja, man skal ikke hverskje om bøtnene eller det gamle. Du er bare nekka verdur hvis du kan djeva nekka til samfunnet. Hvis du er avnytta, så drepa vi det bare. Hatt det som godløs fører til, det er her det endar. Rom 8 skulle vi lese. Ja, må Jesus salva min munn til at tåsa, og salva tøyn i øyre og ditt hjärsta til at teka vi tøy som Guds år sier okkon, og teka vi hans avværing, og sin når teka det inn i ditt hjärsta. Øttast fyrir gode, og liva rætt, krevja det av deg sjálvun. Og erstu snavaver røyst i opphattur, og let færre være færre, og set kausene av, og liv rætt fra nu av. Det kanst du godt. Vi Guds hjelp. Rom 8, 26-22. Av hese grund gav god tør opp at ringun listun, til at sjalt tørra kvinnor brøytu til naturliga brudje iver i hatta som i møte natturu. Og somlas øsne mennene, færande fra til naturliga brudjen av kvinnene, brendu i sinne gynd kvarmød i øron. Men vi mannen virkande hatta som avsømmeligt, og møttekande uisær sjálvun, ta viulega til endurgjald, vittlo søgnar, som hørskeligt, så leste du et løytsen langur, verande fyllt vi leipa vers 28, vi fer til vers 29, verande fyllt vi atlar euratvise, siløyse, vansko, agent, illviljaskape, fotler av øvund, måre. Sars du? Etter sodomittar, det fotler i siløyse, vansko, agent, illviljaskape. Men point her, du pjøsja løyta lunge, så måre her òsne. Fotler av øvund, måre. Og til Skav og David at de kallar det et annan navn, til de kallar det aborst, til mor av avføddum bøtnum. Aborst, fostertøka mor, og det kan gå nekv av du fyrir seg og gjør landen under det. Landet ivesvåme av håre og måre. Mordarne gengur i kvøytun kittlun, kvøytun kittlun, sier de, ut i landsjukhusen. Tar øyda laknar, onkra fina titlar, tar vera høgt hukter på, eller høgt satter på. Men tar mordarar. Tar vera dømter av gode som mordarar. Og så koner som har drivit sine bøten, tar mordarar. Rumtar fra sine mannen, til næsta mann. Det er hårer og mordarar. Det er altså hva det er. Og mennene som stola til det og sier ja, det gjør han ikke. Det er det samme.
Matteus 15, 19. Ty at ut ur hjertan og utganga ytlar hoksanir, mirir, hårfremjanir, leisalevnair, tjavaruir, falskur vittnesborur, gudsbotanir, men mirir, hårfremjanir, mår ur flortal, mår og hår. Det kommer kvart anna i Bibelen. Det så tatt. Og jeg må si akkurat det som at stundjen og ryggen og hjärsta tverrferer at man hekson, og en utländskar i heks, og en førskar i heks, og det var lykka som at vera dripen. Det var det. Stundjen og ryggen. Og det var atler, det var båar tilstålar av atlesunnen nasta kresi, jeg gjør det bare. Og vet bare hvordan nek du kan få, røyne få så nek som du kanst av hans pengon og tingon, du varst. Det var bare det dreier seg om. Det fløyta av mannen. Det skulle bare få alt på sjuren som det kunde. Og ta stå alt rundt om han. Øysen det som kallar seg pastorfru og pastorer. Reverend satanistar. Noll respekt for det kun. Og så kan jeg noen år så har man til at det ganger alt skoj der ute. Ikke undra det med. Medan jeg bor her ute så spalt jeg alt til dans. Og fer etter fer, alt det som kallar seg eldstar og eldstar, bæg og i pinsamanjetene og i misjonshusene. Markus 6, 21. Markus 6, 21. Tui at innanfra, ut ur hjertan og tjamannen, utganga ytlar hoksanir, hårfremjanir, leisalevnair, mirir. Hårfremjanir, leisalevnair, leislivarui, men i flortal. Mirir. Så jeg brøyde ikke hatta til hår, og leisalevnavur, og mår. Ta det stendur i flortal og i King James. Hessa tingene stand altså i flortal. Tui det hårfremjanir, leisalevnair, og mirir, ikke bare mår. Det gjør man hvis man har respekt for Guds året. Og det krever jeg av meg sovna heva. Hvis du ikke hever det, så putt vi det her. Godt vi det her. Du kan skamma deg at du klodde. Tenk hva du kanst. Galaterbrev 5, 19-21. Nu kjøtsens versk ei sund, hver hese. Hårdømur, siløyse, eurønska, kjenska, det alt kynsligt. Så kommer avgodaderskan, heksakunstur, hætur, sundurlinte, kapstrui, vrøye, klantur, tvoidrotter, renglærur, øvundanir, mirir. Byrjar vi hårre og siløys i eurensku kjensku, hadde gradvust av kynslium syndun, men du skal bare lesa nokkur ting, og så hår her på en av veien. Og som et langt av å si, så det så tatt. Kvinner som slutar tjonaband og uthedla blau. Kvinner. Det nekva kvinner i føringen som mordarar. Og det nekva kvinner som overhøver ikke elskar sånne menn. Det vil jeg se. Fullstendige hjärsta leisar. Så fer jeg atter til Exodus 20, 13-14.
Hvordan her til å lese de tog bøyene? Exodus 20, 13-14. Du skal ikke drepa. Du skal ikke fremja hårdom. Altså bøyene koma, soi om soi. Du skal ikke drepa, du skal ikke fremja hårdom. Og hitje etter gongten i fyrjun, aller helst byrja jeg fostertøka fyrst, åren etter rævliga håret kom, og så siløse. Nei, og så sodomi. Men at det fylkist. Kjemur anna, så hittvantande. Det en kona som får glatt vekk, stinker som en mann i ryggen, så skal hun nok også tekka fosteret og drepa det. Det ene hjertet kolsvarst. Åpenberingen 9:21. Og heldur vendu tar fra morgon søgnon, etla fra gantingun søgnon, etla fra siløyse søgnon, etla fra tjavarujun søgnon. Og heldur vendu tar fra morgon søgnon, etla gantingun søgnon, etla siløyse søgnon. At det mor og hår tøyborar. Og det vil flokka sammen vi ganti og tjavaruj og øren tingun. Så ringer dit, de som gjør det her, og de som får glatt vekk gjør det her. Men her vi og ungen av åkne syndafrøyer. Det som vil ståla til at du vender fra oss nær, at du innsart hatta og støyre der fra tog, og ikke blastempla da møyr, ikke gautek da møyr, ikke sart umiddelfingrarna vidt i møyr, ikke løyve tog møyr ut her sjálfun, ikke gjersta. Ikke ståla du i tunne hjarta. Og et annet det at jeg vet til at hår det var et av de tingene som apostlene og gjerningen apostlene 15 søtte at høytninger kristne skulle halde seg fra. Det var siløyse. Tog at siløyse drepur, sagt du, hår drepur. Det drepur. Det drepur nekka ut her, og det drepur til andalia. Det var det at menn og folk som falla og i tøy, menn som Guds menn, eller koner som Guds, eller folk som Guds folk i brøver, falla det og i siløyse, så dørnek og i tøymen, og de må endernudjast, og de må grøast, og de må veksa fram av nudjon, de må veksa oppater, styrkjast av nudjon. Ja. Det sagt du bei vi Samson og vi David. Tog at det drepur. Jeg har hørt om ein jeg halte det var Nicky Cruz som han så var David Wilkerson hei vittna fyrir som har blivit frelstur. Og tog at David Wilkerson skriver om det i en bok, eller han forteller det at Nicky Cruz ringte til hans herra. Og han er vel frelstur i nekra måneder, du vet. Og han måtte spyrja han. Til nekka som anden og mer ikke frifyrir. Og hva kunne være, han visste ikke. Og så fær David Wilkerson da, som han spyr han, de gift? Han visste at han bor sammen med en kone. Nei, det var ikke gift. Ja, så var det her. De levde sammen i siløyse. Livet ditt sammen i siløyse, så synda dit. De skulle giftast. Og de gjør det her. De giftast, og så var ikke sånn her avfrien her mer. Så var alt i orden. Sørst du? Anden, Guds ande som bor i noen, han tolte ikke til han.
at hans tempel, vi, okra likam Guds tempel. Han fann seg ikke ut, og holdt ikke til at Nicky Cruz levde i synd. Det skulle gjerast opp. Men han visste det ikke, men da han så fikk vite det, så rettet han opp på det på denne veien. Det det som jeg sier, vet du hva. Og det ikke til at syndafrøyer, da jeg prater ikke for tikkun, så prater ikke øyne for mer. Jeg tar ikke det først og fremst innom meg sjálvan, alt som jeg sier. Det gjør jeg. Sjálvan det gjør jeg til. Så du sørst her utom tutsi boven enn ta. Du skal ikke drøyva hårdom, fremja hårdom, du skal ikke fremja mor. Det bønt at han akvar i nøren. Tøy akkurat som vi fei var, det byrjar opp etter, og så fer det inn etter, og så fer det ut etter. Og akkurat sånn det vi tar med tutsi boven, det først lottrat, og mittel det god, og så tutt hjärsta liv, og så til tutt nästa. Det en naturliga gång, det ikke bare holter og bulter. Det kommer ikke ut bare som en cocktail, bare holter og bulter. Nei, det skilur gode. Og ta i du sørst til at hår og mår, du kan ikke lese hår utan mår bant her. Du kan ikke lese mår utan hår øyne her. Så måste du kunna suttja og insuttja kvoss så alvarsamt god ser opp av hår. Tid som suttja om mittel fingrarna vet du. Tid som ikke vet av at det for kjærstan gang. Jeg var for Norge i Kotlafire. Til et så karismatisk klapparamøte. Og i misjonsstunden i Kotlafire. Nek var så 2006 kjeilen der det var. Og jeg har en kraftig anmenning og møte tog a leva saman i håret, a leva saman i siløse. Jeg visste ikke hvor, men så kom en kona til meg natta nå. Hun omkant hårsault. Hun ikke møtt i alle vis her, og mittelen etter karismatiska klappare han løy her, bæg her og der og alle stedene, og jeg omkant hårslikan boskap, visst ikke alt du. Det var bare prætika sukur, bare såret og vårt, kitt, ungen alvor i nøkru som helst. Ja, prysa og synk og mussa og djev og vær glævor. Vær no glævor. For Guds skyld vær glævor. Hvis jeg er glævor, så nekka galvet der. Steinbort. Du kan ikke krevja av folk å være glad. Du kan ikke anlegge dem til at de skulle være glad. Hatt vi se. Jeg ser at det mellom karismatikeren her. Det ikke glad? Steinbort. Glede kjem nummer 3. Til rattvise fyrst. Så kjem frigjør. Og så kjem glede. Du kan kjeva vidværende glede utan du rattvist kjørtur. Og lever ui rattvise. Lever og elskar rattvise. Oi rattvise. Rattvise kjørtur trygg, men lever rattvist. Kjærst opp, lever og til ljøsen av tusen du finner fra gode, så har du fri. Så vil Guds fri skåle inn som en flau, og du har bare fri. Du kjenner Guds fri. Og så først du glede, og det ikke noe som har geilast opp og pumpast opp, du eier bare. Det Guds glede. Det gleden over Guds frelse, det gleden over til at du vorst til rattuskjørdan og frelstan, og rattstidlian ved Gud, og vi øll, alt det som ligger her i valget å gjøre. Hvordan andre kunne være fortjert innstille i for her til at de har svart hjerte. Det et hårdt problem. Det kan styrke noe vi. Men det du gjørst alt rett som du kanst, selv om det ikke feilafrøyer, ønsken av det feilafrøyer. Men så løsner ut av stedet og høyla til det som du atler der. Du dosa der ikke synden i myskrunnen. Det kanst du ikke. Ikke som noe godsbad. Så det stående deg i frafallen.
Salmer 106. Salmer 106. 36 til 38. Ja, tar slater offra av sunnar sinir, og sunnar døtur et djevlun. Og helt ut sæklest blau, da sæklest blau var avtara bøtnun. En ta blau av sonun søynun og døtrun søynun, hverje tar slater offra av skurgodun Kanans, og landet var avranka vi blaue. Førjar avrankajar, vi tusundavvis av avføddum bøtnun, som nekrar hekser av nekrar konun, slater offra, tog tar vil ikke øya der. De vil ikke øya som bøtn. Kvoi? Tog tar forstår tar loiv, tar atlasar nek anna, tar atlasar karriero, og tar atlasar litja og gløyva for hver mann fyrir tar vilja. Du der nekrar utfor skoldajar, utfor halajar, hårer, til tog. Og du en slug, så kan du skamma deg av og vende om i sand og asko. Det kan du kanst. Og gifta vi en manne og være en tryggvinn til deg til gudskilur, annars du en heks og en hårda. Ein hårda! Ezekiel 16, vers 20. Herra træt hever tu tidsi sinner tøynar og døtter tøynar, hverje tu hever født mer, og hese hever tu slater offra et tøymon til å være oppgløpt. Et tøymon hverjon, jo et bal og etlen andun. Sart du erdon avgodur, så stender en etlur andi atan fyrt her. Og offra du tut avkom fire karriero, fire pengar, fire tut loiv, fire te, så du offra tunne bøten til bal. Så du ikke en tilbyggere av gode, du en tilbyggere av mammon, og karriero, og til sjalvun. Du kan skamma deg av, du kan vende om til helvetes baden. Det er hva du kanst. Kristen så ikke. Og til det som jeg halte om å si, til det at bådskapen mellom karismatikerne ikke bare fergen, men alle stedene for det meste falskur. Til det ungen sannor glede bådskaper ut i. De vil ikke tale til samviskene og hjertet. Mennesker kommer ikke synda, nei. De kommer ikke bråten og medvide om til at de syndere til Jesus. Og de får ikke krossarverket oppmala sånn at de sudja til at det fullgjørst. Og de innsudja sannleggen om seg, som vi syndja først om meg og så om til. Jeg vil få sannløkene vite først om okkon og så om han. Jeg tror ikke at nekka mennesker blir frelst hvis det ikke kommer synda nei. Og ser og void se være en syndare fortaptan utan en frelsare. Som så Jesus Kristus, han den øynaste. Og som du tar fludjar til ved en brottende hjärta. Ikke for å få en signing, og for å få et bedre liv. Han skal hjelpe deg å være der så nær, og gjøre deg livet så søtt og godt, at det er falskt. At det er falskt. Grunnleggende til at synd, og at hun alvorlig.
Og bådskapen ikke til at vars du vet takk det saman menneska og legg av synda. Det ikke bådskapen. Men det kan være bådskapen til frelst mennesker. Som skal øydes for å være frelst, du taler for en møgnighet, du taler for kristne folk som sier seg for å være frelst, og de lever bare i synd. Ja, det bådskapen til deg. Og støyder til deg, så er det bare støyder deg. Få det avfri av tog, så er det få avfri av tog. Tog at var det rettstidlet i hjertan, så finner det ikke avfri av tog. Jeg minnes det fra møten Katlafiri, det var en sånn møteserie. Jeg minnes det var tannvittnesboren som det var en annan. Jeg røste meg opp her, og har en kraftig anmenning om noen ting. Jeg halte det var det. Jeg hukte ut i trusfalt, det ble bare svart og ill. Men her var det tvær som faktisk var glæger og over at høyren slik anmenning, ta visste det trångte til, og tar nikka og søtt og ammen, og ta hardest. Ta søtt og ammen. Kjærst du? Hjersta og hjartan, så sier det bare ammen. Blir du ytler og tåler ikke høyre det, så det gale i hjertan så der. Og så blir det bare ytler han som sier det. Jo, vi skulle fullføre høyla løyga oppa anda og oppa likan. Det sier Guds ord. Korint. Man er for å finne det. Bøya mer. Ja, hikk. Sånn Korint. Nei, jeg gir 4 Korint 6. 4 Korint 6 fra 8. Flutje siløse. Hver synd som en mævor gjer utanfor likame. Men han som fremur siløse syndar og i møte sunnen ekna likame. Og det var det som sier Janne, at han som fer ut i hål og siløse, han syndar mot seg sjálvun, han døyr. Han fettler oss ut ekna svør, og du har en stink i salene, du har en stink i hjertene, her er nekka gale, og livet ut i forsittande, så dørst du. Lett omgang babsa, lorst enda kom og sier det nekka anna. Livet ut i forsittande synd, så er du deigur. Rom 8. Rom 8 fra 5, til jeg tar som etter kjøtenen, og i hoa tingene av kjøtenen, men tar som etter andanen, tingene av andanen. Til jeg være kjøttelige hoa vår deie, men at være andlige hoa vår lov og frigjør. At være kjøttelige hoa vår deie, av til at din kjøttelige horen futjenskaper med det gode, til at han ikke undergiven for Guds lov, hvorst øyelder kan være, så at tar som i kjøtenen kunne ikke taknast gode. Til å live etter kjøtenen, til å live i kjøtsens list. Men så sier han her, men vi ikke kjøtenen, men i andanen. Om så være at Guds ande dveljest uitekken. Nå, om nekra mever hev ikke anda Krist, han ikke øyne av hans herre. Ande Krist teker bostad og der ta det blir flestur.
Men lever du etter kjøten, så det her deg. Du dorst. Fyrir grunn 6 nødjan, kvært vet at det ikke at det er likam tempel halgandans som uttikkun, som tid heva av gode, og tid ikke tikkar ekno, til at tid kjepter vi en vire, Jesu blaue. Tess vegna dyrmete god uttikkar likame, og uttikkar anda, som Guds, uttikkar likame, og tykkara anda. Det er ikke bare alt andaligt så kan lika med gjøre det samme. Det er ikke så. Du lever oss nu uten lika med. Du sier han til at du skal ikke, du måste ikke leve i siløse. Du synder med nekran kjøtt, og så sier han, hvert videre det ikke at tykkara likam tempel høyla andans, halgandans, som uttikkun, og det er ikke tykkara ekno. Du eier ikke til selv, du kan ikke ræve i det, du ræver ikke i det selv. Sjåan, du ræver du som så i det selv, men du er ikke løyve til at det vil si. Ikke som en godspaten jeg til føren. Jeg vet ikke hva annet du vil være. Jeg vil leve som en godspaten. Og ingen av dere kan si at jeg vet ikke at jeg synd i omkant, jeg synd av frøyer. Det er ikke her vi der. Så sier han her, og i 17. Korinther 6, vers 8, Hevande tessvegna hessar 48 karlige elskavo, let dem okkur rønsa okkur sjálvar, fra allari eurønsku, kjøtsins og anda, fullkomnande høylavløyga og i øtta gods. Nekka som fullkommet til at du vantar ikke, til en hold, til ikke oppete, til ikke som en hål til ostur, nøy til holdt. Vi skulle fullføre rønnsøkken som fra allar i eurønsku kjøtsins og anda. Vi skulle halgast. Let god halga til. Vi skulle leta god halga okkun. Bæg og i andanon og kjøtenon. Det er synder som vi gjerra vid i kjøtenon. Og ter dolka andan og salena. Tøy tåsar Peter eller Jakob om det at kjøtet er i strøy med salene og salene med kjøtenon. Her sier anstød hver for gjøren. Men her er det sånn at du måst genge etter andan. Så vil du ikke fullføre gynd kjøtsins. Det er nekka som øydra for sier av tingunnen, men det er ikke nekka som øydra er blivet synda frøyer, og i seg sjálfun, eller hava nått til å vaske at er synda frøyer, synda jangatøy. Men det er nekka som øydra at hava til som mål er genge halgana vegin og rønsa seg. Leta god halga til. Visun åri, visun anda, og letja en tra og en langsul nir ut her, at vinna syren. Få syren i tingun, og øttast at jeg kom under det at du nekran tøy. Jeg halda du ute. Ta i god til givdar syren i tøy. Ikke nærsta dator, ikke hyggjet, ikke narskast du jator. Du øttast god. Så heldur du bare i en gauan avstand fra deg. Du vet hva det er. Du gjev du ikke føre. Gjev djevelen ikke føre. Ja. Galaterbrevet 5, 15, 16. Hetta sier jeg ta, gengje og i andanon, og til skulle ikke fullføre gynd kjøtsins. Kjøtet gynnast, og kjøtet blir frøsta, men gonger du bare etter andanon. Du velet her, og gonger etter andanon.
Så stendet det at du skal ikke fullføre gjernd kjøtsins. Det vil si at det her, det frostast, nei, men det bare, du møter det ikke. Du gjør det ikke til det. Du gonger etter andan. Og så gonger du æsnen tingen, du ryster jo på. Det er ikke det at du omgang du nærste det, det er ikke det at du ikke kommer å snava nærkant ut i livet, men det er ikke bare sånn, bare alle tøyene, og tøy og av tøy. Det er ikke det som kommer at jeg kjenner det. Det som kommer at jeg kjenner det, er høyla løgje. Og det er det som øyer at jeg kjenner godsbøten. Det er høyla løgje. Ikke til at jeg vender seg ut at du får suttlast og svøynast. Nei, jeg skulle lese i Hebreerbrevene. Her er du. Her. Ja. Halleluja. Hebreabrev 12:14. Fylgje etter frie vi atlar menn og høylaløyga. Utan kvønn, ongin mevor skal suttje herran. Utan kvønn, høylaløyga. Høylaløyga. Jo, du ert halgar vi Jesu blaue. Men du skal leva i tøy og under tøy kvønn der, atlan vegin, og livet du under tøy, og i ljøsen av tøy. Og så kjøtt som du dolka det, så får du atter til Jesus og rensa det. Og du bara, det er bara viverande. Jesu blau bara vaska til hver stund. Så varst du ikke av for en ting bara, du leser dem. Og ting som du varst underlagt for, de hadde et halvt av der, det er knappelig bare, akkurat som de bonden, de brann og de brennast opp, eller at de misser tætja av der. Så det er ting som hadde herret dem givet der før, de har ikke herret dem givet der mer. Gakt han veien, du som er frelstur. Gakt han veien, og flutja siløyse, og Jesu navne. Amen.